Er ikke gal? Er ikke gal? Jeg har bare litt livlig fantasi. Hallo. I dag skal vi kjenne litt på hvordan det er å være gæren. Vi skal rømme fra mentalsykehuset, eller gå ut av døra, som jeg kaller det. Så da tenker jeg vi bare kjører på. Jeg satte meg inn i kontrollen rett før vi begynner nå, bare så det er gjort. Ok, se der, ja. Akkurat som å se meg selv ligge i senga. Igors comfy bedroom. Opp og stå, gutten min! På med tvangs... Nei, nei. Kom. Se på denne gutten, kom så opp av senga helt på egen hånd. Se her, ja. Her rømmer vi på natta. Donut eaters. Ok. Det kan ikke gå. Ok, ok, ok. En rotte. Se hvis jeg går på det. Åh, for dette! Ok, her må vi være stille. Kan jeg gjøre noe? Slepp meg inn. Ok. Shush, kom igjen, Igor. Igor, vi har... Thank you. Tok jeg den på meg? Smart gutt. Se, der står det en vakt. En liten vakt. Måten han springer på, det er litt som å se meg først i... Åh, nå da! Ok. Flytt deg. Se på denne gutten, jeg lærer fort. Går ut på tur i natta. Skulle tro ikke jeg gjorde annet enn å flytte flykte fra mentalsykehus. Insane, Igor. Very special kind of treatment in order to be cured. You damn right, er du. Electroshock me. Ok, hva er det? Jeg føler at det her må jeg gjøre noe. Exit. Slepp meg ut av gale huset. Whoop. Yes. Igor. Igor, your medication won't work if you don't take your medication. I have to take my medication. I don't feel like taking them. Of course you don't. That is the point. The point is not to feel. Oh! It's the feeling. I want to feel. I am crazy. Okay. Jeg er ikke ferdig å flykte. Beggar steigt. Hvor er jeg? Der. Ok. Oh! Shut me in the... ass! My sick ass! Oh! Shut me in the... front ass! Ok, her må vi... jakke meg og tenke over hva vi gjør. Må gå her. Oh! Son of a... craziness! Lære... Åh! Vet du hva? Jeg vet. Gå opp her. Så går vi bort der. Så går vi opp her. Så går vi bort der. Så går vi opp her. Ok. Skal jeg ned her? Dere kan dope meg ned så mye dere vil, men dere klarer ikke å stoppe meg til å prate engang, men jeg blir så gal. Ok. Må du luske deg, tjukken min? Ja, her. Bort her. Der. Her. Kommer jeg merke noe? Ok, jeg går oppover da. Hva er det der for noe? Hva er det?
Åja, overblikk, overblikk. Ok, vi går opp her. Ingen som skyter meg her, jeg har blitt skyter nok i mitt liv. Yes, what is fine piece of art discovered! Jeg synes ikke det var så fine, men it's okay, enough. Slep meg ut fra gale huset! Så deilig når man klarer å komme seg. Her har vi en skotte. Failed 6 times, tusen takk. Minn meg på det mens jeg er på sinnssykehus, så det er flott. Flott! Spill! Ok. Hva er det her for noe da? There should be fine art piece of papa chitty, but there is not. Er det en ting jeg kan her i livet, så... Da bla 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 bla, står det samme på alle sammen. Her! Er det... Head doctor. Igor! Kan jeg ikke hoppe? Ba-ba-ba-ba. Ok. Så kommer jeg meg ut. Skal jeg gå helt ut igjen tilbake da? Kan jeg gå inn her? Flytt deg! Nei, ok, jeg må ut igjen da. Back to the crazy house. Don't shoot me. Don't shoot me. Yes, yes, yes! Lusk, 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 så fort du kan. Ingen kan ta igjen en sinnssyk mann. Igor! Igor! My patience needs inspiration. That is the reason why there are so many statues all over the asylum. Gått dit. Kom igjen overalt, der går det igjen, du gutt. Jeg er ikke gal! Jeg har bare litt livlig fantasi! Jeg rakk det. Ok. Jeg vet hva jeg må gjøre. Baby. Kom igjen der, gutten min. Jeg tenker, hvis du først ligger på sinnssykehus, så har du ikke nerver til å drive opp på sånn her. Eller har man det? Fordi man er sinnssyk, kanskje man er nerver til hva som helst. Ikke vet jeg. Kom bort her nå, gutten min. Kom bort her nå, der. Bitch. Rett inn i meg! Vent litt. Så går det. Da. Jeg kan gå rett. Det kan jeg ikke. Bort, opp. Ned, ok. Gå bort her, du gutten min. Ikke skyt meg da! Nå må du tenke. Går ned der. Kjup. Vi prøver det. Men hvem vet om jeg tar riktige beslutninger? Beslutninger! Hvorfor klarer jeg ikke prate i det? Åh, jeg visste det kom til å skje! Jeg fortjente det. Skyt meg. Shoot meg, fat ass. Ok. Kan vi se. Ok, nå tar vi en og en ting om gangen her. Bort her. Nei! Gikk feil da. Hvis ikke man er sinnssyk før man begynner å spille spill her, så blir man mens man spiller det. Sånn. Og så kan jeg gå mens jeg... Nei. Så må jeg opp, helt opp dit nå. Rem, my boy. Så skal vi bort her. Why? Why you shoot me? Vent litt nå. Hvor er det? Det er jo en vegg imellom der. Gå helt opp da, dumme gutt. Ikke skyt meg. Er det ikke en... Helt... Ok, han snu deg.
kan han se helt ned. Nei. Kan ikke det. Fan pizza! Discover, thank you, mother baby. Trygg, trygg, trygg. Yes, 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 yes. All work, no play, make patience. Nummer 93471, Adele boy. All work, no play, makes patience. Blah, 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 Adele boy. Damn right. It makes me very dull. Hvor skal jeg nå da? Hvor skal jeg nå? Der, ja vel. Ja vel. Jeg går tilbake samme veien da, kanskje. Så blir jeg skutt som den gutten jeg er. Run, bitch. Vent litt. En gang til. Run, my boy! Ok, yes. Yes, yes, flink gutt. Så går vi litt opp der. Nei, nei, nei! Ok. Åh, men jeg begynner helt her igjen. Eller vent litt nå. Må jeg gå hele samme vei? Alright, alright. Oh no. Alright, ok. Jeg gjør det jeg må. Kan jeg gå rett opp nå? Or can I not? Yes, I can. I can do that. Åh, tre stykker! Fine, fine, fine. Shoot me if you have to. Du kan skyte meg i assen! Du kan ikke. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier assen hele tiden, men det er the front ass. Jeg må på en måte komme meg videre herifra, og hvorfor ikke jeg klarer det? Jeg vet ikke, jeg er velferdig, jeg er gal. Oh la la. Er ikke det en som Igor burde si? Hvis ikke jeg hadde hatt på den tvangstrøya her, så kunne jeg kanskje kakka de huet med en spa eller et eller annet. Men, kan ikke få alt den vil her i livet. Det er sikkert å veste, i hvert fall ikke han Igor. Kan vi se, kan jeg ikke gå bort der? Kan jeg ikke gå dit? Jeg kan ikke gå dit, bla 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 bla. Hva er det jeg gjorde i sted? Jeg skjønner ikke. Er det ikke vegg her? Nei. Ikke skyt meg. Hvordan skal jeg klare dette på tida? Nei, gå ned din feite dritt! Unnskyld, Igor, du var ikke med. Men jeg vel! Du er litt vriende i kontrollen, Igor! Fett deg muser, snusker, puser. Traske, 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 traske. Hvordan skal jeg få tak i den kontrollen? Når jeg ikke kan skyte deg i trynet! Jeg skjønner ikke hvordan jeg skal gjøre det her. Jeg blir ikke fæle her. Det handler om å ta riktig veier i livet. I går, Sito ikke har gjort det, tydeligvis. Ok. Bam, bam. Bispreik! Jeg kjenner jeg blir litt svett i bakluggen av dette her. Løp, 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 gutten min. Løp så fort du kan. Ikke bli skitig. Flytt deg da! Er det en annen vei jeg kan... There is no other way. Nothing. Nothing. Det er bare den veien. Ok. Yes, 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 yes. Ok. Ikke bli skyte, Igor. Ikke. Ja, ja. Nei! Kom igjen, Igor. Igor. Igor, kom igjen, Igor. Vær så snill. Igor, ned der. Sånn, stå der.
Yes, bitch! Yes, bitch! Mm. Kom jeg meg ut herfra uten å beskytte? Ho-ho! Klarte det! Jeg klarte det! Ok, ikke bli drept! Da dør jeg på innsida også! Yes! Oh, wow. Okay. Ultimate badassery. It is me, Igor. Let me out. Let me out of this insane asylum. Do not shoot me. I will cry myself till I die. Ska vi opp her? Ska vi opp dit? Yes. Flette er jo mosi-posi. Hoppa! Den går jo ikke da. Nå tror jeg tok feil vei, gitt. Nei, jeg vil jo ikke det. Se nå. Run, bitch! Jeg blir så tørr i munnen av å være sinnssyk. Wow! Run, my boy. Og så går vi opp her. Flett deg med osi-posi. Run. Boy, bitch! Det går bra. Det er ikke akkurat som det er første gang vi blir skjøtt i. Flett deg. It's fine. Whoppa. Nei! Me. Run, you my boy. My little boy, cha-cha. Nå, julen som jeg dritkutt. Det kommer jeg, unnskyld. Boba. Siste gang. Don't shoot my sick ass. Feil vei. Run, bitch, run. Boris. Hva heter den? Slub? Hva er den heter for den? Baba. Jeg glemte. Ingen vet. Run your sick little ass down here. Yes. Yes. Er du skal skyte meg her? Nå må jeg passe på. Run, boy! Yes. Denne gutten lever. Ikke kom hit. Da dør jeg av skrek. Ok, jeg må gubbe. Jo, hvordan skal dette gå da? Gå bak. Ok. Nei! Ok, vi prøver en til. Kom igjen, slug og slaga. Kom igjen! Flytt i lysdritten din! Siste gang. En gang til. Opp her! Kom, fucking insane! Kom! Giving me a heart attack in my ass. Nei! Jeg visste det kom til å skje! Shoot me in my ass crack. I will die. Nei, nå gjorde du feil. Kom! Man kan si man vil. Siste gang. I promise you.
bort på der da. Ok. Nå lyser han dit, hvor langt skal jeg gå? Åja, jeg må kanskje gå ned i trappa der da. Ok. Nei, det går jo ikke. Stupid ass boy. Det er ingen steder jeg kan stå. Jo. Der. Don't shoot me in the ass. Don't shoot me in the ass. Skal jeg gå ned her? Yes, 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 yes! Angry Greg's room. Meow. Hello, pussy. Meow. Yes, hello. Soon, I won't be angry anymore. Vi får se hvis jeg stjæler den her. Soon, I won't be angry anymore. I won't be angry anymore. Skal jeg ha den TV på huet? Kittens are cuter than axes. Koselig Greg da. Hvorfor hører du som om katter? Ikke vet jeg, men jeg kan kjenne meg igjen. Ok. Vi går litt videre. Vi går ikke opp helt ennå. Selv om vi har en TV på hodet, vi er jo tross alt gale. Jep, jep, jep. Det var litt vanskeligere å styre når han har det TV på hodet, men det går bra. Det går fint. Her skal vi ikke gå inn i hvert fall! Sånn, her er det sikkert. What, what? Hva skal jeg gjøre? Skal jeg gjøre noe? Yes, yes. Down. Down. Og den. Down. Skulle du den da? Det gjorde jeg ikke, nei. Ned. Opp. Så flink! Flink liten gal gutt, jeg! I am not crazy! I am not crazy! Whoop, beep! I am just a boy! Åh, jeg må ha din lille ark der! Men det går så mange... drittfolk rundt her! Vet du hva? Cannot take it anymore. Det var nok for denne gang. Det er aldri slutt på galskapen her i huset. Ha det bra!